Hvordan kjennes formen? Jo, den sånn passe egentlig. Ja. Hvordan synes du det å kombinere jobben som ekspertkommentator med skigåinga? Det litt problematisk. Det blir lange dager når jeg jobber med NRK. Men det så spennende den jobben at jeg vil ikke si nei heller. Så derfor så prøver jeg å kombinere, men det gjør at det blir litt for lite trening da. Så, og i år har det blitt veldig lite trening. Hvordan ser du på dine muligheter til å henge med i toppen i morgen? Nei, de ikke veldig store. Jeg får bare prøve å være med så lenge det går. Og så får vi se om jeg klarer å karre meg inn til en hederlig plassering. Hvordan er formen? Vi får se. Jeg var litt trøtt efter Vasaloppet, men ja, det skal nok bli bra. Hvilke forventninger har du til morgendagen? Ja, ta med mål känns det som. Det är första gången jag åker och det blir lite spännande att se hur det ska gå. Vem tror du kommer att bli din största konkurrent imorgon? Jag vet inte alla som går, men det lär bli ett koppel norrmän antar jag. Jens Arne och Anders Jörgen Aukland, Oskar Svärd, Thomas kanske. Ja, det blir många budet. Vad tänker du om morgondagen? Det blir ett kjempespennende renn. Det litt sånn utfordring med vær og smøring og så, men jeg tror det kan bli veldig bra. Hvordan kommer du til å legge opp løpet i morgen? Jeg må prøve å henge på de som går fort i bakkene her og se om vi har noen krefter igjen de siste 15 kilometerne. Hvem tror du kommer til å bli dine største konkurrenter? Det er jo Vasakongen da, Jørgen Brink, og så er det Tunnel er i kjempeform. Anders er god, Retsjakk har alltid vært bra i Birken her, så det er mange gode løpere her. Hva tenker du om morgendagen? Du, jeg gleder meg skikkelig. Det blir Birkebeineren har alltid et høydepunkt i sesongen, så det blir helt sikkert tøft som vanlig. Og så er det litt sånn spennende hva som skjer i forhold til før og sånn. Det er jo litt sånn usikkert nå, men ja, moro blir det helt sikkert. Hvordan er formen? Det vet jeg heller ikke. Jeg har ikke peiling. Jeg håper han bra, men jeg har ikke vært sånn kjempebra i siste, så jeg håper jeg får sånn løft nå. Jeg trenger det. Hvem tror du blir dine største konkurrenter i morgen? Du, jeg tror vel at jeg tror og håper at Anders Aukland kan gjøre det veldig bra. Og så blir det litt spennende å se på Jørgen Brink, som vant Vasaloppet så for 14 dager siden. Ja, det er vel kanskje den to første, så blir det Oddbjørn Hjelmeseth. Han har nok lyst til å vinne. Jeg tror han vunnet her to ganger tidligere, så han har nok lyst med seier. Det er flere, men ja. Hvordan kjennes formen? Den kjennes bra. Gjorde det, så jeg gleder meg til morgen. Hvilke mål har du? Håper å være med å kjempe om pallen, så får vi se hvordan det går i morgen. Hvem tror du blir dine største konkurrenter? Det er ganske mange. Det er noen gode svensker. Og så er det Espen Resjak, som har vant for to år siden. Så Jørgen Brink går, som vant Vasaloppet. Så det blir hardt. Hvilken taktikk har du for i morgen? Kom første mål. Hva tenker du om morgendagen? Ja, det blir noe litt utfordringer med smøringen, tenker jeg just nå. Jeg ser vedret her. Hvordan er formen? Jeg er litt usikker faktisk i år, for jeg har vært syk efter Vasaloppet og nesten ikke trenet noen ting. Så vi får se i morgen hvordan kroppen fungerer. Hvordan kommer du til å legge opp løpet i morgen? Komma in i en god, jämn, hård fart och försöka hålla en jämn fart genom hela loppet. Så. Vem tror du blir vanskeligst att slå? Ja, det finns många goda som kommer till start. Vet du, flera är från Norge som kommer utvilade som inte gått så mycket långlöp heller. Så, jag tror vi blir flera som kör om det.